Ja. Det var jo med inn en tur. Ja, vi må se hva gym du er, ja. Velkommen inn. Jo, takk. Litt sånn bane. Hallo? Bane da, som er litt for strongman og hva som helst egentlig. Tøying og rulling og alt dette der. Litt kondisjon og litt. Free space, ja. Ja. Som egentlig er veldig ordentlig, så ja. Blir brukt av mye og mangt. Ja. Så har du jo litt tredjemøller og litt kondisjonsutstyr og diverse apparatuser. Ja. Så. Så har du konkurransebenk. Konkurransebenk, den bruker vi på juletrykk hvert år. Juletrykk? Juletrykk, ja. Da er det, ja, kallet styrkeløft konkurranse. Det er jo gymløft, da. Ja. Så det er bare opp og opp, da, i benk for eksempel, og sammen med bøy og mark også. Så her avler dere sterke folk. Ja, nå er det en junior som, som var med på RM nå i styrkeløft, som vant der. Som, ja. Som, han går på skolen i Helena da, ja. Så han trener den her fast, så ja. Det er litt moro. Og så er det jo vært flere som har begynt med både styrkeløft og strongman som trener deg. Ja. Og så. Jonas Barton som vant Norges sterkste mann i fjor i plussklassen, ja. Trente jo mye her i oppkjøringen. Ja, han gjorde det, så jeg vil jo kanskje ta litt æren kanskje. Ja, litt, ja, det lov det. Jeg lov det, jeg har jo lagt litt av det rette for at han skal kunne få trent bra her, jeg vil jo si det. Så. Så her kan man bli både god i styrkeløft og strongman og ja. Få god helse og ja. Hele pakken. Ja, jeg synes det er, det skal på en måte bre mange da, og spesielt interessert i strongman og styrkeløft. Og det er klart, det vil jo kanskje noen som har samme interesse skjønne når man ser gymmet mitt her da. Mm. Så, men det skal jo på en måte treffe mange, for det er viktig at flere også kanskje ser hvordan det er da. Mm. Og da er det, må du ha alt ifra tredjemøller og ellipser og ja. Det vanlige utstyret folk er ute etter da. Det er nesten vanskelig å finne ting du ikke har enn å nevne alt du har. Ja, ja, det kan nok hende. Det er nok mange som spør om noe, så ja, men det står der, sier jeg. Ja. Så det er på en måte, og hvis det er noe jeg ikke har, så er jeg helt egentlig på tur til å kjøpe det. Ja. Eller ordne det. Du har litt. Gummiskiver, du har konkurranseskiver fra Eleiko. Du ja. Har stenger, hantler, du har strongman-utstyr. Ja. Ja, plattformer med litt forskjellige type stenger. Der er det type markløststang som er fra Kabuki, og den er jo da 240 lang. Ja. Så litt bra fleksin. Ja. Den skal også brukes på vederstyggelig steik. Ja. Og det er jo vederstyggelig bra. Det er det. Du er ikke så glad i det navnet, du, men du blir nok glad i det etter i morgen. Ja, jeg liker det. Du har vært litt mer vent med nå når du har sett det for, ja. For mål om å være med på konkurransen. Så, mm. Nei. Neida, så det er som sagt, mye av utstyret er jo brukt og kjøpt. Ja. Så Roger er ikke det, kommer fra Bergen faktisk. Ja. Og stjeler fra Bergen. Stjeler fra Bergen. Så nei da, så det er, ja, laget. Høy med kettlebells og kettlebell og strongman-utstyr for laget. Steiner, dekk, yoke, ja. Farmer's walk, ja. Dumbbells i alle størrelser og med justerbar last. Ja, så nå lager jeg mye til dette utstyret selv da. Steiner, støyper jeg selv og strongman-utstyr, sveiser. Du har vikingpress, du har forskjellige stokker, du har alt. Ja, det er vel egentlig, du dekker det meste. Men samtidig er jeg ikke fornøyd da. Jeg blir aldri fornøyd. Ja, men det er viktig. Ja. Så jeg vil jo hele tiden prøve å gjøre gymmet bedre og få mer utstyr. Og jeg er litt sånn at det er bedre å ha noe utstyr du ikke bruker, men da har du det når du skal bruke det da. Mm. Så det er litt sånn mål da. Kanskje, jeg vet ikke, jeg. Han blir jo litt skadet da kanskje. Men som sagt, blir jeg aldri fornøyd, og det er
det er viktig å ha det utstyret en trenger da, hvis det en konkurranse som en skal trene til og en bestemt øvelse, så det greit å kunne ha det. Og dette jo spesielt mot strongman. Styrkeløft trenger du til det type utstyr, men strongman så må du ha sånn forskjellig. Og så det, jeg ser jo det flere og flere prøver seg litt på, sånn som vikingpressen det flere som har drevet trent litt på den siste også. Og liksom bruker du som bare mer isolerende øvelse, skulderpress og sånn. Så, det egentlig veldig bra. Veldig bra. Og så til avsluttet så har du i hvert fall, du har ikke bare medlemmer fra Lena, du tiltrekker deg folk litt overalt. Ja da, det vil jo si at det er veldig Gjøvik og omheng på Toten da, som det på en måte, så det jo, ja. Jeg har jo medlemmer som bor på Gjøvik, og det jo ikke at det så langt unna, men det ganske mange senter på Gjøvik, så. Ja. Så det klart at det at de velger gymmet her, jo kanskje for at de synes at jeg bedre enn noe annet. Ja. Så, og det jo litt, miljøet jo ganske bra her, og det er vel egentlig ganske veldig bra. Det ja. Så, og det, jeg tror det at folk liker at de blir sett når de kommer da. Jeg prøver å bare bli og hyggelig mot alle. Ja. Så, ja. Og hvis... Ja, vi gjør det. Ja. Nei, men Rydi, takk for the tour. Bare hyggelig. Yes. Velkommen til Parshot. Yes.